Jeg vil høre at fem bokstaver er fem bokstaver, som du husker. Fem bokstaver av 29 bokstaver på rekke og rad som du òg kan på rems, akkurat slik som læreren din lærte deg i barneleker. Et par venninner som bor sammen, som går ut sammen. Et par venninner som sover sammen, som kysser sammen, som planlegger å tilbringe resten av livet sammen. Et par venninner som vinner i kjærlighet. Og når du endelig skjønner at det er venninner som tenner og brenner for hverandre, og at det ikke er noen noen kan forandre, går du på Instagram for å se hva lesbisk er sånn teknisk. Menn som elsker menn. Maskuline menn, feminine menn, de som var kriminelle menn. Menn du distanserer deg fra. Menn som er brevvenner. De er bare brevvenner, sier du, og ignorerer hjertene som brenner. Men med neglefil, en sportsprofil, noen du er glad i, er homofil. Bi betyr to. Dette betyr ikke at en bis kjæreste sitter med en avreisedato. Verken heterofil eller homofil, selv om noen bruker det som en ventefil. Å være bi er ingen fase, ingen grimase, slutt å bruke det som en frase. Damer eller herrer, seg kun etter en kjærlighetsbase. Et hjerte i to verdener skulle vært en definitivt vinner. Vil de utvide sin roman, kaller de seg pan. Trans. Ordet som skaper bråstans, togstans, fullstendig trafikkstans. Ofte er det å være trans en dødsdans. Hun, han eller hen, uansett pronomen ligger i valget hos transpersonen. Et menneske med et ønske om å leve i fred uten å møte på samfunnets slåsshansker. Interskjønn. Verken ho-skjønn eller han-skjønn. Et bonusskjønn. Fødes naturskjønn, men får et erstatningskjønn. For alle gode ting er tre, men ikke i norske fødselsregistre. Ikke for å skape kluss eller hodestuss, pluss behøver ikke å skape oppstuss. Legning er en sammensetning som kan være flytende i retning. Identitet krever en elastitet i din mentalitet, pluss gir rom for prosess og suksess.